Ok. Ils sont pas dans 31. Ok. Ok. Da kan du prøve noe. Ta og sikt på trucken din, og så holder du inn F, og så sikter du på trucken min, og så slipper du. Gjorde du det nå? Ja, ser du ikke det? Nei, har du satt på sånn wire? Ja, jeg tar med bilen, ja. Ja, bilen min står her. Ow!